Dette er da mitt litterære program. Problemstilling. Hvilke tidstypiske trekk finner vi i Holbergs Nils Klims Underjordiske reiser og Jonathan Swifts Gullivers reiser? Begge bøkene handler jo da, som titlene sier, om reiser. Reiser til nye samfunn, hvor protagonisten skildrer og prøver å forklare til leseren disse nye samfunnene, og reflekterer også over dem. Disse er skrevet på 1700-tallet. Holbergs bok er inspirert av Gullivers reiser. Og dette er også hans eneste roman, som kan komme av et teaterforbud som var en følge av kirkens sensur i Danmark på 1738. Begge var veldig akademiske, lærde mennesker. Og Swift var også veldig politisk engasjert og skrev mange essays om blant annet politikk i England og Irland. Dette var jo da en tid hvor det var mye revolusjoner, mye nye tanker i spill, mye oppfinnelser, ny vitenskap. Og dette preget jo også selvfølgelig litteraturen, og vi ser det veldig tydelig gjennom litteraturen. Innholdet har jo da stor fokus på vitenskap og logikk, stor tro på menneskets evner. Vi trodde nå at mennesket kunne forbedre verden gjennom da vitenskap og logikk. Og derfor blir også Gud litt, gudetro litt ned, ikke like viktig da i disse tekstene og i samfunnet på den tiden, selv om kirken fortsatt hadde stor makt i Europa. Form. Vi kommer tilbake til antikkens idealer på denne tiden, og tekster komponeres med mer faste og innarbeidede mønstre. Jeg skal ikke si så mye på form, fordi at det er veldig mange punkter å ta opp. Men det viktigste i denne boken, vil jeg si, er hvordan, ikke denne boken, disse bøkene, er hvordan de kritiserer samfunnet, men da helst gjennom komedie, satire eller science fiction. Dette er det som vi merker sterkest i disse bøkene. Innhold. Da skal jeg si litt om vitenskap, opplysning, logikk og humanisme, hvordan det kommer fram i bøkene. Nils Klim er jo da naturvitenskapsmann, og Gulliver er en tidligere kirurg. Dette vet vi jo helt, fra helt starten av, så vi vet bare gjennom dette. Dette hadde ikke vært naturlig blant, for eksempel i barokken, som var perioden før, eller i romantikken, å bruke da akademikere som hovedpersoner på denne måten. Det ville vært mer naturlig å bruke for eksempel bønder eller adelige mennesker, konger. Mens her er det mye mer fokus på da akademiske mennesker og tenkere. I Nils Klims Underjordiske reiser blir naturen nevnt veldig mange ganger, bare i dette lille utdraget som vi ser i bokens signatur fra Kykeliku, hvor naturen blir brukt for å forklare hvorfor kjønnsrollene er som de er, hvorfor samfunnet er som det er. Og dette er bare ett av stedene hvor dette blir sagt, som jeg skal lese opp. Men ved min bok bortreise fra hovedstaden sa jeg til noen av dem at det var et brudd på naturens orden, som det er i sammenheng av at måten de hadde skjønnsrollet var et brudd på naturens orden. Og også i Gullivers reiser så ser vi en veldig akademisk måte å skrive på, som virker da inspirert av essays, filosofiske tekster, vitenskapelige tekster, hvor man reflekterte over samfunnet, og dette virker som, i hvert fall i dette utdraget, så er det mye refleksjon over moral, ideologi, og da fra et britisk standpunkt. Og dette er jo da satire. Det er ikke det forfatteren på en måte mener. Dette er på en måte ironi, da, om vi skal tolke det slik. Men jeg leser opp. En slik uvitenhet må nødvendigvis gi opphav til mange slags fordommer, og dessuten en viss innskrenket tankegang, som vi og de mer kultiverte landene i Europa er helt holdent fritatt for. Og det vi også ser er at Gud aldri nevnes. Særlig i Nils Klim så ville det da vært mer naturlig i, hvis det var mer fokus på Gud, slik som i barokken eller senere i romantikken, eller i middelalderen, å nevne at ting er som det er på grunn av Gud. Det er bestemt av Gud, og dette blir da ikke nevnt med et ord i denne teksten. Og Gud blir heller ikke nevnt i Gullivers reiser, på noe som dette utdraget i Gullivers reiser, der det kanskje kunne vært naturlig å vise at Gud ønsker krigføring og politikk på den måten, posisjonen er sett av Gud, og så videre.
Jeg tror på menneskets evner. Her bryter jo da Swift litt med de typiske måtene i tankene i opplysningstiden. Swift har et mer misantropisk menneskesyn enn mange på denne tiden. Han mener ikke mennesket ønsker noe godt. Han mener ikke mennesket kan tenke fornuftig. Mens Holberg har en sterk tro på menneskets fornuft. Og dette var på en måte ikke det første jeg la merke til i bøkene, men når man ser litt mer på det og har funnet ut dette, så merker man hvordan Nils Klims underjordiske reiser er jo da Nils Klim, protagonisten. Han er positiv til Poitou, som da er et slags utopisk, idealisert samfunn med likestilling mellom kjønnene. Mens i Gullivers reiser så prøver Gulliver å nedtale da dette samfunnet som er mer idealisert, som ikke ønsker krig, som ønsker rettferdighet, og som setter fokus på de som faktisk lager det vi lever av i samfunnet. Og på denne måten, og det virker som han på en måte nedvurderer leseren litt. Han tenker at leseren vil ikke forstå det han sier, eller på en måte dele leseren i to, da. Noen forstår det, noen forstår det ikke. Og man kan tolke det som man vil, men det virker som han tenker at de fleste kommer til å være enig i, eller tro at hans ironi ikke er ironi, da. Og på den måten har han et veldig negativt menneskesyn. Form. Jeg skal ikke si så mye om dette, men vi ser tydelig at disse bøkene bryter med klassiske antikke idealer på to av tre punkter. Det er ikke enhet i tid, og det er ikke enhet i sted. Man kan si at det er enhet i handling. Den har en tydelig start før de er på reise, og en tydelig slutt når de er ferdig på reise. Og det er jo da prosa som er viktig for denne tidsperioden i litteraturen. Men ellers så skal jeg ikke si noe mer om det. Satirisk kritikk. Dette vil jeg da si er det viktigste punktet. Det er på en måte viktig på den tiden, fordi det er mye sensur gjennom kirke og stat. Det er vanskelig å kritisere. Og derfor må man på en måte skjule kritikken. Og på denne tiden fantes det på en måte noen bedre måte å gjøre dette enn å skrive et slags eventyr. Og da putte inn kritikk i eventyret. De kunne på en måte ikke hindre folk i å publisere et eventyr, da. Så dette kan jo da være litt av grunnen til at man valgte den sjangeren man valgte. De bruker også mye typiske trekk som vi også bruker i satire i dag, sånn som ironi, kontraster, setter ting litt på spissen. Og de bruker også logos. Sier ting på en veldig logisk måte, som gjør at man kanskje vil tro på det mer, da. Og jeg skal ikke lese disse, for jeg har ikke så mye tid. Men vi ser i tekstene at da den jeg leste i stad, fra Gullivers reiser, at Swift bruker ironi for å Han sier på en måte hvor fantastisk vår tankegang i England er, mens dette helt bryter med hva som egentlig burde være fantastisk. Det at mennesker overlever, at mennesker har frihet, at full kontroll over menneskets frihet ikke er frihet. På en måte, og at man ikke er en god styrer hvis man ønsker full kontroll over folket. Og han bruker også da logos, logikk, på en måte setter disse opp mot hverandre. Og gjennom ironi, gjennom kontraster, og lager en logisk slutning. Og det er også satt på spissen. Han bruker veldig sånn språk, slik vi i Europa innskrenkede hjerner. Og også i Nils Klims underjordiske reiser er det jo da spesielt kontraster. Det å sette en situasjon vi har nå, inn i en annen situasjon med dette landet Kukkeleku. Som da har vist seg mange ganger å være en veldig virkningsfull måte. Å sette noen inn i situasjonen til den andre er virkningsfullt, og vi ser det fortsatt i dag. Og her er jo da temaene i dette utdraget som jeg har fokusert på fra Nils Klims underjordiske reiser, er kjønnsroller. Mens i Gullivers reiser er det da mer om krigspolitikk og politikk generelt. Og da skulle jeg bare si fort at blant annet så har vi sett slik som Gulliver har Ikke Gulliver. Holberg har gjort. Satt inn noen i en annen situasjon. Så jeg nettopp en kortfilm om
hvordan mennesker var satt inn i dyrsituasjon da, på en veldig effektiv og sterk måte. Så vi ser jo fortsatt mye av disse virkemidlene i dag veldig sterkt i media på alle kanter. Skilleliste, jeg brukte mye SNL. Jeg leste sammendrag på Wikipedia, men jeg sjekket også med SNL og i læreboka at det stemte overens fakta og helheten i sammendraget da. Ja, tusen takk for meg.